Nå sier hei, Sondre. Nå får jeg spille noen dager. Hei til deg også. Ja, for håper vi vinner. Sats på det. Vi kommer til å åpne litt pakker på Ultimate Team etterpå. Så senere da. Hvem har folk trua på her da? United eller Liverpool? Liverpool er det mange som sier. Liverpool, ja. Det vil om hva dere vil, i hvert fall. United er det også noen som skriver noen. Tror jeg, Espen, du er United, eller? Ja. Ja. Da må vi gjøre det igjen, da. Tenk at man må skru av det for hver gang. Og ikke resten av hvert fall, han spilt lenger. Ja, vi er vel liksom som er best, jeg tenker. Ja, det er ja, det. Ja, det gjør vi. Det gjør vi, da. Det er dårlig skudd, men første sjansen. Ja. Legg inn på hvor du kan. Ja. Nei. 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 Det er ikke noe lyfte, da. Hva skjedde der? Offside. Ja, det er bra. Er du... Oi, ja. Oi, oi, oi. Oi! Nei, den. Den. Det er jo filming. Den... For tidlig å jubile kort. Ja, jeg gjorde det med vilje. Nei. Jeg måtte offside, ikke? Jeg gjorde offside. Oi. Oi, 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 den er stig. Ja, den... Den er stig. Den var ikke... Den kommer rett opp av lomma. Det var ingen tvil om den. Det er ikke ofte så alle får gul kort egentlig. Nei, ikke det. Bra, han er sånn. Ja, han er litt Skite. Risky. Ja, det var ikke fullt så bra. Ja, den er galt seg kanskje, eller? Jeg står veldig sånn. Ja. Det er så mye folk foran mål hele tiden. Ja. Utespillerne detter på streken og... Nei. Er det mulig? Jeg bare trodde på firkant, jeg. Jeg må jo Salah være først. Ja. All United fans, da de surer og blir med det. Åh, så er det gøy. Du må få ut med foten. Vi rekker en til. Vi klarer en til, så blir du avgjort. Dere spiller alle mann i første. Du må inn i noen marine taktikk. Ultra-offensiv. Hvem sier at du er legende? Hvem sier det? En i godtare. Ja, ja, det er hyggelig. Takk. Oi. Det er rett, det. Ja, han har gult kort, da. Ja, ja. Ha det bra, Milner. Skitten spiller. Første scoring, ja. Nei! Oi, oi, oi! Hva skulle du gå til? Jeg skulle bakover. Oi. Den var fin, Daniel. Nei, okay. Fy! Åja. Åh, så skulle jeg si. Det er frispark. Ja, ja. Jeg synes det er lettere å vinne uten regler, da. Alt er lettere uten regler. Ja. Det er det. Vi skulle gjort det sånn i Elitserien også. Ja. Det har vært kjempegøy. Da tror jeg... Ja, litt faktisk litt... Hvem hadde vært det beste laget da? Ja, det har vært morsomt å sette på. Hvem var det beste laget du tatt på, liksom? Ja. Ja, jeg tror Espen Ruud hadde vært god der. Ja, det tror jeg. Kommer du å drepe folk nesten? Ja. Bare løpe meg bak. Da tror jeg det hadde vært veldig mange som hadde sett på, kanskje? Da kan du løpe bort den i oss, kanskje. Ja, du står ved keeperen og bare... Hadde vært mange skader, tror jeg. Ja, så fiske med keeperen, bare spille ballen. Kan ikke klare på dommer her, eller? Nei. Den er ikke her, tror jeg. Nei, det er ikke noe. Nei, jo, hva er poenget med han, egentlig? Hvorfor har du dommer? Hvorfor har vi dommer? Det er linjedommer, også. Ja, det er den, tror jeg. Men... Ja, den er. Nei, jo, nei, sorry! Det er ikke oppstand. Det er jo ikke riktig! Hva er det han faktisk? Hva er det han faktisk, altså? Ja. Han er ute forbi ballen. Det er ikke regler, skjønner jeg. Å nei, det er ikke regler, nei. Se der, det er ikke frisk. Deilig. Åja. Det var veldig rødt i det angrepet da. Nei! Deilig! Er det mulig? Nei! Det rørte det ikke. Takk for det. Super! Ja! Nå trodde jeg bomba. Gått over. Nå trodde jeg bomba. Og så kom det. Det blir 4-1. 4-1, ja. Den skal sitte. Ja da! Nei da! Det er pent. Nei, men åh! Da er kampen ferdig, selvfølgelig. Det er første på heading, det. Ja da. Nei. Jo. Det er scoring, ja. Ja, det er scoring. Han er akkurat inne. Nei. Det er deilig. Nei. Nei, det var flaks. Det var ikke mye om å gjøre. Det er nesten på tre. Ei, dommer. Ei, nei, jeg glemte meg. Nå er det reglene, dette. Nei, så får du rødt kort. Jeg synes det er rød. Den er bakfra. Rett ut. Rett ut. Få ut pakket. Kartongene, ja. Nei, Alderberg, det var ikke det. Å, så går han i mål. Eido. Er det volley? Ja, det blir volley, det. Ja. Nei! Det er vant, Sitte, ja. Sitte vant, Sondre vant. Heldig med den. Ja. Åh, kanskje. Jeg har ingen på Odd som har bedre enn 3. Oi, jeg trodde den gikk inn. Nå, ja. Det er en scoring. Amina, i hvert fall ikke. Amina skal.
Oi, oh, den er stor. Det er litt, da. Børven er i form, da. Det er bra for en scoring. Ja. Helt utspilt. Ai, ai, ai. Det er en god heading. Nå er det ikke mange spillere igjen på banen. Deilig! Rossi vinner. Da starter vi. Burde jeg prøve en gulden? Nei, den. Nei, den, ja. Den? Og det var en veldig dårlig spiller. Hvis det er Bård, så, så lyser det her. Radeki. Radeki. En av de dårligere voksne. Jeg tror vi kan være fornøyde, Simon. Ja, vi kan være det. Bare for Simon, for å få så mye på så lite coins, nei, så lite points, det er bra. Det er veldig enkelt for å få kjemi på begge. Du bare putter en, du putter bare en Barcelona i Ørebæk der, ja. Så er det for kjemi. Tar 5%. Det er ganske dritt egentlig. De tar 5% av alt du søver. Det synes jeg er dritirriterende. På 7K. Jorgen Klopp! Det er i hvert fall en reservetrener da. Fader! Fader! Saren! Jeg sa nesten S-A-T-A-N. Satan? Ja. Ikke bra, for i morgen skal vi på svømming, så da trenger vi ikke å sove så tidlig. Oi, oi, oi!
Men du hjelper jo også å bakke ned og sånn. Ah! Det er så flaut!